Her er NRK Dagsnytt klokken 12. Mornings. De siste dagene har toget vært så sterk at i går så ble jo flyplassen på Badaross stengt. Vi ser. Det har vi nå månene i alle fall. Men der er jo altså, dere ser, der er det is, der er det is. For dagen i går ble jo jevnt over helt ødelagt av is. Det var en periode midt på dagen hvor det ikke var så verst, men temperaturen kom aldri opp i mer enn en, i hvert fall ikke over 17 grader. Jeg håper på 20, i hvert fall i dag. Håper på 20. Det krever at den der tåka, at den drar seg langt vekk herfra, altså. Dra til Peking. Dra til Peking og få deg koronavirus. Hele tåken. Ja, riktig god lørdag. Det ser det nå ut å bli her i Merida. Det er jo riktig nok bittelitt is ennå da, men jeg tror ikke det skal vare lenge. Temperaturen i ferd må stige, så jeg tror det blir en fin lørdag. Ja, jeg prøvde å lage en kaffeblogg i dag, men det gikk ikke så bra. Inspirasjonen mangler. Ja, så vi har en god del bra vær i vente da. Så, våren er på gang her, i alle fall. Det er litt kaldt hos Knut, men det ser noe fint ut. Men kaldt. Vi får sette over til Santa Fe og høre hva Knut sier. Langt der vest ved Santa Fe. Hei bloggere, her kommer det kvikk værrapport. Jeg var stoppet ved siden av veien her, jeg. Som dere ser på bilen, det er kjølig, frost. Blå himmel. Bortimot vindstille. Skal vi komme opp i en sånn, vet ikke jeg, kanskje et par plussgrader i dag. Så det er, vet ikke jeg. Nok så vanlig vær for sesongen, tror jeg. Jeg har jo begynt å tenke på vår. Det hadde vært kjekt med litt. Kommer tilbake til det herlige vårmæret vi hadde. Så det får holde for denne gang. Kom igjen, Ove Dag! Kanskje miste gnisten, men vi lar vårsøk. Det er mye. Kom igjen, det er bare en sånn slapp tid på året, dette her. Sitte på labben nå til våren kommer. Ha det bra. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Klokken er... unnskyld. God morgen, her er vær fra Strømmen. Ja, det er litt år siden jeg holder på med mobilering og flytting og sånn, så blir det noe stress. Ja, i dag ble det rundt 6 grader, pluss grader selvfølgelig. Det var forferdelig stor. Begynner å blåse nå da. Og cirka 3 på natten pluss grader. Det kommer til å være en sørvestlig bris. Ja, litt friske bris, 3-4 meter i sekund. Solen kommer til å se sånn midt på dagen i dag, og så vil det forsvinne igjen når regnet kommer i ettermiddag. Så vil det regne hele dagen, eller resten av ettermiddagen, natten og morgendagen sikkert også, for den saks skyld, ja, jeg tror det. Så, ja, vi får ikke se solen, men den går i hvert fall og legger seg 5 over 5 i dag. Ja, det gjør han. Ha en riktig god dag. Hei, hei. Riktig god lørdag og velkommen til en VR-blogg fra
Vi er i dag i et strålende vær med en stigende temperatur. Det skal bli litt varmere enn det som står nede i hjørnet i løpet av dagen. Så her ligger vi godt an. Hørte det blåste voldsomt kraftig hos Ove. Målestasjonen i Lobon sier at det er 2 sekundmeter vind her, men sannheten er at det er praktisk talt vindstille. Skal vi si 0,2 sekundmeter eller noe sånt? Det er jo noe bevegelse i luften, men nesten vindstille. Det var jo litt av en bobil som kom med der nå. Heavy duty bobil. Det så veldig spesielt ut. Han blir der ikke, han kjører videre. Det var i hvert fall den løgneste bobilen jeg har sett. Jeg håper nesten han parkerer et sted i gata, for å se hva det er for noe. Jo da, det ser ut som han finner seg en plass. Ikke så langt ifra huset vårt. Så vi kan se hva det er litt senere. Ikke akkurat i værbloggen, kanskje. Jeg beklager at det var 2 jump-klipp der da, men sånn får det bare vær. Nå skal vi i hvert fall prøve å snakke litt om vær. Og kanskje litt også om disse her grunnene til at vi ikke har dratt til Badaross. Vi har jo hatt litt problemer med denne vannvarmeren vår da. Som jo er av en gammel type. Når den ble installert for ca. 21 år siden, så var det en gammel modell de installerte. Så allerede da var det en gammel modell. Og når den ble skiftet for ca. 12-13 år siden, så var det da det firma som skiftet den. De hadde tydeligvis flere sånne gamle på lager. Så deler er vanskelig. Så er deler av brennkammeret som ikke verker. Jeg tror det er ca. halvparten som verker. Klarte i hvert fall å få liv i litt mer enn nå. Så vi har såpass vatten at vi kan leve med det. Og som Knut skriver i en kommentar, så er det jo stor forskjell på vinter og når vattnet får litt høyere temperatur. Litt senere så blir det egentlig et problem at vattnet nesten blir for varmt. Så da må vi øke gjennomstrømningen. Men nå har vi den på et minimum. Ja, jeg så jeg fikk med litt kameraskygge på det forrige bildet. Men la meg håpe at jeg klarer å unngå det nå da. Jeg skal passe godt på å unngå kameraskygge. Jeg synes at prokrastinering får være for prokrastinatorer. Det er ikke noe bra å være det. Så vi tenkte å få løst disse her problemene. Men jeg vet ikke, jeg tror vi må leve med det. For vi må vel skifte hele vannvarmeren ellers, og det... Jeg vet ikke hva de koster. Jeg tror ikke de er så veldig billige. Men det får være nok om det. Og så var det også en liten annen sak. Så gjorde at vi ikke drog til Badaross. Så hvis vi ikke får enda flere issues med dette her varmtvannsgreiene våre, hvis det fungerer så noenlunde, og det gjør det akkurat nå, så satser vi på Badaross på tirsdag. Og dette har nemlig lyst til å prøve et par barer når vi først tar toget. Og ja, mandager det er jo sånn typisk stengedag for barene. Så hvis vi skal gjøre det,
så må det være på tirsdag. Og da er det også meldt bra vær. I dag hadde vi ikke klart å lage noen video. Hvis vi hadde dratt og badet rosse, hadde det blitt enda en sånn dag i tåken. Sånn som sist. Tåke så lette, sånn etter tre. Litt sent til å lage så mye video da. Det var ikke bare, Ove som av og til føler seg uinspirert. I dag så begynte jeg å lage en kaffeblogg. Og så følte jeg at jeg bare... Jeg visste ikke hva jeg snakket om. Jeg tenkte, dette blir bare tull, så jeg avbrøt det hele. Skal jeg høre gjennom det og se om jeg tør å publisere det etter været? Det gjorde opptaker, men hvis det er alt for dumt, så tør jeg ikke. Men med et unntak så blir jo denne værbloggen kun sett av venner. Ikke så veldig mange visninger. En sånn passe. Så jeg får se. Jeg må høre på det. Ja, jeg tok litt feil av rutetiden. Jeg trodde vi skulle få med et interessant tog nå. Men så glemte jeg å oppdatere, så jeg så jo på gårsdagens rutetider. Så det er ikke noe spennende som skjer. Dere ser det står et tog nede på stasjonen der, kanskje. Det er ikke noe annet å se det på video. Men det er et lokaltog. Det skal gå om et kvarter. Jeg kan ikke stå her i et kvarter for å vente på et lokaltog. Så bedre lykke neste gang. Jeg må jo oppdatere som ser dagens ruteplan. Det der jeg sa om kamerasyke, skal dere ikke ta alt for høytidlig. Mange ganger er det bare helt uunngåelig å få med kamerasyken. Så da får han heller være med. Men jeg prøver å unngå det. Men på dette skuddet her er det uunngåelig. Jeg prøver å kamuflere kamerasyken. Dere ser jo hvor jeg er henne nå. Men jeg prøver jo å... går gjett med andre skygger. Men det er ikke så lett. Så det er ikke til å unngå alltid. Men jeg prøver i hvert fall å unngå det. Jeg liker best å prøve å unngå det. Men det er ikke så veldig farlig, altså. Det verste eksempelet jeg nylig har sett på YouTube var en Aviation-kanal som jeg liker veldig godt. Så intervjuet en i sterkt sollys og med ryggen til solen. Så du bare en hånd og en mobiltelefon skygge som dekte største parten av ansiktet hans, sånn at det ble veldig mørkt for det var så kraftige sol. Ja, nå skal vi se noe som er absolutt solrelatert. Det skulle ha vært med i dagens kaffeblogg som et innslag. Fascinerende instrumentet der Knut har. Og så får vi se om jeg har mot til å legge med det som ikke ble det dagens kaffeblogg. Uansett så kommer det en helt tåpelig blogg til slutt. Ha en riktig, riktig god lørdag alle sammen. Langt der vest, ved Santa Fe.
Hei, bloggere, finfolk, anarkister, musikere, kunstnere. Ok, her kommer været. Her, dette er været på Sandnes. Eller, ja. Ja, Sandnes, Sola, Bryne. Her kommer været fra Santa Fe. Ok, kom igjen. Kjør på litt da. Ja, vent, jeg har med et rullegardin som må. Ok, etter været fra Santa Fe. Kom igjen, kjør på litt da. Ok, det er vel. Det sviver. Det er akkurat så vidt at det sviver. Herlig, det blir en fin dag. Ha det bra, folkens. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Riktig god lørdag og velkommen til forsøket på å lage en rekordkorte kaffeblokk. Jeg holder på å prøve å se gjennom de 3-4 siste. Jeg har kommet til i forgårs. Og det er jo så sinnssykt langt at jeg skjønner godt at folk ikke orker begynne å se på det. Altså, det er ikke sant? Det er jo så, det er jo langt som en, hva de kaller det for, helaftens spillefilm. Jeg har helt aldri forstått hvordan halvannen time kan kalles for en hel aften, da. Men det hadde vel gjerne med at du gikk ut på kino og tok med deg familien og spiste en middag før forestillingen, og kanskje til og med tok en pils i en bar etterpå, det vil si i Norge, pils i bar. Det var i hvert fall ingen barer inne på kinoen den gangen. Det var veldig lite barer, og de hadde vel stort sett stengt så tidlig at når kinoforestillingen var slutt, så var vel barene slutt stengte. For det var jo ikke lov å servere alkohol så hadde de lenge i det der bedehusbyen Stavanger. Men, bare se hva slags åpning av en kaffeblogg var nå det, da. Ja, det er fremdeles litt tidlig på morgenen, da. Bare NRK-trollet, eller bare BBC på NRK-trollet. Jeg har ikke hørt noe særlig etter. De snakker litt om Trump, men det høres ikke ut, så det høres ikke ut som det går bra. Det høres ikke ut som han er på vei til å gå av. Det er til og med pessimister som mener at han kommer til å bli gjenvalgt. Da, altså, da tenker jeg at det er amerikanerne galne når de ser hvordan det har gått nå. Ikke sant? Det er en ting jeg ikke heller forstår med Amerika. Altså, jeg trodde jo at Amerika hadde fått seg et fungerende helsevesen etter hvert. At det var det Obamacare var, at det var et fungerende gratis offentlig helsevesen. Men det er det ikke. Altså, jeg skjønner ikke det. Jeg har forstått at Obamacare er så dyrt at de aller fleste ikke har råd til det heller engang. Og så i tillegg så er det vist pålagt å ha Obamacare, sånn at hvis du ikke betaler inn det som Obamacare koster, så blir du straffet for det, eller kan i hvert fall bli straffet. Nå vet ikke jeg om jeg har misforstått dette fullstendig, men i tilfellet så er det jo helt på trynet. Altså, helsevesenet skal være gratis. Ikke sånn som i Norge, hvor du bare tror at det er gratis. Det skal være sånn som i Spania. Virkelig gratis. Ja, fra Norge, ja. Jeg får dette her med magasinet til Norsk Luftambulanse T-senter. Hver eneste gang det kommer ut, får en masse med brever ifra de også. Jeg fatter ikke kaffe, for jeg har ikke vært medlem på årevis. Jeg var medlem av Norsk Luftambulanse den gangen de kunne gi meg noe. Derfor de hadde en veldig god deal. For folk som bodde i utlandet kunne få til og med en sykepleier nede fra Norge hvis du trengte det. Men så sender de da brevet til deg. De kutter ut hele tjenesten for folk i utlandet, men
de vil ikke redusere prisen, så nå vil jeg at jeg skal betale et medlemskap hos Norsk Luftambulanse uten å ha mulighet til å få noen ting igjen for det. Så jeg har bare sluttet å betale endre også, og likevel så sender de ut dette her ganske ofte. Altså, hva verden er det de bruker pengene på? Spar penger, Norsk Luftambulanse. Slutt å sende oss post. Det er tullete. Og jeg har ikke interesse av å bruke 5 øre på å kontakte dere på å si at jeg ikke lenger vil støtte dere. Det bør jo være åpenbart så lenge at jeg og Endre ikke har betalt dere siden dere sa opp avtalen med alle som bor i utlandet. Er det greit nok Norsk Luftambulanse? Ja, for det er ingenting de tilbyr oss lenger. Og jeg mener, det finansierer luftambulansen i Norge, det er ikke min jobb. Det er ikke min jobb. Altså, jeg betaler mer skatt enn de fleste. Altså, 15% kildeskatt tar den norske staten på toppen av alt. Så, tror ikke det er noen som betaler mer skatt enn meg. Jeg gjør det ikke med glede. Til deg så må du jo også se på at norske banken har gjort alt vi har verdiløst. Vi har hatt 30% i verditap bare på grunn av at ikke de klarer å gjøre noe med kronekursen. Skal vi se, det er et fly med problemer. Hvor i verden er det? Go to flight, ja da. Det har vist landet. Ja, ok. Det var et fly som hadde store problemer med de nærheten av Honolulu. Men jeg ser det, det klarte landet. Det foretok en nødlanding. Det er ganske kjekt. Dere kan jo se her. Sånn ser det ut. Dere ser det snudd og nødlandet der. Ja. Flightradar, det er ganske kjekt hvis du betaler for det. Så jeg er ikke uvillig til å betale, jeg. Det er ikke det det går i. Jeg vil bare vite at tjenestene funker. Og så langt så har jeg ikke funnet en eneste alternativ til YouTube som funker skikkelig. Altså enten så skal de ha pengene sine i bitcoin, eller så skal de ha maksimalt 200 titler, eller så kan du maksimalt ha 1 time lange videoer. Altså noe som gir deg frihet til å gjøre akkurat som du vil, det kan jeg betale for. Men ikke for å ha maksimalt 200 titler, eller for å ikke kunne lage video på mer enn 100 minutter. Dessuten når de vil ha pengene i, det var ikke engang bitcoin, det var en annen kryptovaluta jeg aldri har hørt om. Altså, så ekskluderer de i hvert fall gamlinger som meg for å prøve det. Altså, hvordan skal jeg finne ut hvordan jeg bruker bitcoin? Jo, altså, jeg kan jo vente på at jeg overkommer seg hjem og får filme den der automaten på handlesenter i Torre Vecha, for den veksler jo bitcoin, så får vi se hvordan det funker. Men jeg kan ikke dra til Torre Vecha bare for å se det. Jeg skal en tur til Torre Vecha, for jeg har lyst til å treffe Ove. Det er en videokassett han skal få av meg, og så er det noen t-skjorte han har vunnet. En RFM t-skjorte. Kopp og luft, jeg har vel kanskje. Jeg tror det. Så jeg må jo en tur til Torre Vecha. Men det hjelper jo ikke når han er i strømmen. Ja, Ove sender i hvert fall vevet. For jeg håper at han får humør til å lage vårsøk og det hele. Jeg synes jo at det var veldig bra. Hvorfor sitter jeg og ikke ser på kamera? Kanskje at jeg føler akkurat sånn som Ove føler det, at det er... Hvem er verden jeg snakker til? Altså, før visste jeg det. Før visste jeg at det var dedikerte folk som fulgte kaffebloggen, men nå aner jeg ikke hvem dere er, for det er jo ingen av de gamle som kommenterer. Silje, for eksempel, har ikke sett noen ting. Der er... Ja, jeg kan ikke liste opp hele... Altså, det er så mange jeg ikke vet hvor jeg er. Jeg vet ikke hvem som ser på. Så altså, sitte og se på folk jeg ikke vet hvem er. Dessuten så er det jo ikke folk der. Det er bare et kamera. Eneste jeg ser, det er et bilde av meg selv, som til og med er speilvendt. Der ser jeg et bilde av Merida, malt på romersk tid. Eller malt og malt.
rekonstruert, det er selvfølgelig ikke et maleri. Det er et nytt, men det er sånn som Merida så ut på romersk tid. Årsaken til at jeg sitter sånn med det her, er at opprinnelig så kunne jeg jo bruke et veldig godt redigeringsprogram til å supre inn ting der. Men nå kan jeg liksom godt sitte midt i bildet så lenge at jeg ikke kan bruke annet enn... Jeg kan jo selvfølgelig bruke videoshop, det bare man spiser av minnet mitt. Til slutt så må jeg slette det programmet. Da det slutt på alle former for tekster og senger og alt, altså. Så det blir jo en trist dag. Men altså, det bare spiser og spiser minnet. Nå har du tatt halve telefonen minnet, så... Men det er såpass mye minnet at det går sikkert flere måneder før jeg er nødt for å slette det. Men videoshop fungerer jo på min knøttlittle iPhone 7. For den har jeg ikke oppgradert iOS på. Så jeg får vel egentlig bare ta alt som skal supras, altså hvis jeg skal supra noe, tar meg bryderiet med og så kopierer det via AirDrop over til min iPhone 7, legger inn supringen, og så overfører den tilbake igjen for å redigere det med iMovies, som er egentlig... Jeg liker ikke iMovies redigeringsprogram, jeg synes det er... Altså, du får en lang tidslinje i stedet for å kunne se klippene dine. Da får du en endeløs lang tidslinje. Det er bare sånn... Altså, jeg så jo på den store skjermen til Knut, der hadde han klippene nede her, sånn som du har på, for så vidt på videoshop og... Men jeg får bare en lang tidslinje. Det er umulig å navigere i en lang tidslinje. Altså, scrolle frem og tilbake. Det er veldig greit hvis du tar klipp uten bedre, ja. Men det er bare da det er greit. Ellers er det ikke greit. Det er veldig ugreit. Og så det at du ikke kan kontrollere tekster, at de havner liksom vilkårlig hvor som helst mange ganger i løpet av hele videoen, og at musikken legger du på 10 sekunder. Altså, er det 10 sekunder som blir gjentatt gjennom hele videoens lengde? Du kan selvfølgelig finne et punkt og så klippe lydsporet, og så skru den volymen ned til null, da vil jo lyden forsvinne. Men hva slags måte er det å redigere lyd på? Dessuten, da får du et hardt klipp i lyden, det vil ikke feide. Det var det jeg tenkte, jeg skulle ikke lage videoblogg i dag. Jeg har jo ikke noe kjekt å bidra med. Jeg har ikke noe kjekt å bidra med i det hele tatt. Jeg vet du hva, jeg tror ikke jeg laster dette her opp, jeg. Jeg tror det går rett i... Skal man si den digitale søppelkassen? Jeg tror det. Ja. Jeg tror det. Gå rett i båsen. Hei, mine venner. Hola, amigos. Ja, nå går solen her i Merida. Jeg tenkte å lage en litt sånn tullete video. For de som gidder det. Vi skal opp på rukken og spise. Så det er vel mer eller mindre bare det dere får se. Så veldig spennende er det jo ikke da. Ja, her foran vukken, der holder parkeringsplassen på dette ned i første etasje. Nå er det sinnssykt mye folk. Hva er verden som skjer? Er det fullt? Det var jo sprøtt. Jeg vet ikke hva det er på parkeringsplassen ville, men i hvert fall ikke her, for her er det god plass heldigvis. Så nå skal det bli godt med litt mat. Sushi og kålmannsjus og fisk og forskjellig. Ja, som en starter har jeg valgt forskjellige typer sushi. Og bare det. Jeg fikk ikke plass til kålmannsjus på tallerkenen. Så det får komme i annen omgang. Vi starter altså med sushi i dag. Ja, da var kålmannsjus på plass. Med rårull og litt and. Disse her rare her, det lå der speileggene skulle ha låget. Så jeg tok meg et egg, en vanlig egg, en hardkokt. Og så osten da, som jeg skulle ha på speileggene. Jeg vet ikke hvordan dette kom til å smake.
Jeg har levert mat inn til Woking. Det er litt kø. Det tar litt lange tid. Nei, lange tid er vel feil, men jeg må ha noe i mellomtiden. Sang har kabo, oksekjøtt og greps. Det er ganske ok. Det er en liten leksbrut her, men den overtallerkenen min. Sammen med to typer fisk. I midten med lusa, og det høyre bacalao. Ja, og så litt grønnsager da. Må ha litt broccoli også. En stund og gode tallerken. Ja, det kom voldsomt mye folk der etter hvert. Men vi fikk noe spist og gjort alt vi ville med. Men så er det masse folk på parkeringsplassen. Dette er vel egentlig bare en vanlig fredag, trodde jeg. Trodde ikke det var noe spesielt. Det må være noe jeg ikke har fått med meg, kanskje. Ha en fin kveld, alle sammen. I met your friend in the park the other day. She smiled and walked away. I stopped and tried to find her name in my mind, but it must have slipped away somewhere down the line. 'Cause I'm
love you. Walk up and down outside the wall. Some hand in hand, and some gathered together in bands. The bleeding hearts and the artists make their stand. And when they've given you their all, some stagger and fall. After all, it's not easy. Hard against some mad bugger's wall. If you don't have any art, you're pretty much lost.